For en løper så er det spesielt viktig å være sterk i lår- og setemuskulatur for å få et effektivt steg. Denne øvelsen jeg nå skal demonstrere går akkurat på disse muskelgruppene. I tillegg så må du jobbe litt med et ujevnt underlag og instabilitet, som gjør at du får trent støttemuskulatur rundt knær og hofter veldig bra. Jeg ligger en fot inne i slyngen sånn. Skli rolig ned, ha tyngden på hælen, og så opp igjen. Rett rygg, tyngd på hæl, og rolig ned. For å gjøre den tyngre, så kan jeg ha for eksempel vektlodd i hendene. Jeg anbefaler at du tar 3 sett, og mellom 10 til 15 repetisjoner.